sommeren, for du hører spoiler. Den der. Spoiler. Bare kom meg inn i det. Ok, klar. Jeg heter Jonas Strand Gravli. Og jeg heter Theresa Frostad Eggesbø. Jeg heter Danu Sunth. Og jeg heter Herman Tømmeraas. Og vi skal høre på dub. Dub remix. Av Ragnarok sesong 3. Vi skal både gjette hvilket språk og hvilket karakter som er dubbet. Dub remix! Nei. Var det det? Nei, det er jo tyrkisk! Jeg sier tyrkisk og fjor. Nesten så tipper at det er Laurits, men... Jeg sier Laurits. Er Laurits? Ja da! Veldig bra. Jeg synes jeg skal få for språket, og han kan få for Laurits. Han hadde aldri gjettet tyrkisk. Vær helt ærlig, Herman. Helt Herman. Det kan hende. Jeg hadde aldri sagt tyrkisk. Hvor sitter jeg og så familie? Jeg sier spansk. Familie. Familie. Det høres litt italiensk ut. Portugisisk. Og jeg tror det er fjordkarakteren. Det er absolutt meg, ass. Fy faen, for en kul voice actor. Herman burde lære seg portugisisk. Altså, han er allerede en veldig sexy mann. Han kommer til å bli enda mer sexy. Ja, det kledde han. Spansk. Det er Magne. Det er Magne spansk. Så det er spansk, og det er meg. Det er fjord. Igjen. David. Magne, Thor, altså ja, jeg sa, kalte det, ja. Jeg holder meg til gudenavnet igjen. Og det er den scenen. Det var det du sa? Du er her, du også. Åh, jeg som har lagd lydeffekten til hammeren. Stått i studio. Jeg har kanskje måten å reprendre pouvoir. En fransk. Fransk? Det er enten deg eller Synøve. Men ikke tant que je porterai cette chose. Er det meg? Dere har valgt ut vanskelige scener med språkmessig sett, for det er ikke så mye det gir bort. Det er kanskje meningen. La oss si saksa, da. Jeg har kanskje måten å reprendre le pouvoir. Ja. Åh, jeg er fin på fransk. Hvor er vi vinneren? Det var gøy. Det var gøy. Noe av det som er kulest med det er å høre de forskjellige stemmeskuespillerne som har gjort dubbene. Fransk er noe med fransk, ass. Ja. Og tyrkisk. Tusen takk til alle som har dubbet der, ja. Fordi det er... De spiller bra. De spiller bra. Og det er jo fint at vi får det dubba, for da kan du se ditt eget språk, hvis du har lyst til det. På Netflix. Ja. Winner! Loser. Det kunne jeg fortalt deg før. Ja.